Hei, nå skal vi ha mjøl. Og nå skal vi spise to spiseskjeer med mel. Og kaldt. Hei. Oi. Fy fader. Det går vekk da. Ok. 1, 2, 3. Oh, action. Nå skal vi knuse egg i vann på hverandre. Nei, på oss selv. For melk pyser ikke til å gjøre på hverandre. Ok, 1, 2, 3. Du må gjøre mer. Ja, ok. Tør ikke. 1. Ok. Ikke bare du skal ha papir da. Jeg fikk ikke hår. Ok, nå må jeg lukte på min egen fot. Og det var ingenting jeg hadde lyst til å gjøre. Der kommer noen, Simon. Snu deg da. Sånn at de ser deg. Ok. En rottefis. Ok.